You are so beautiful to me. Yes, you are. Music is his life. He eats, he breathes, he sleeps music. 80 years old, Paul Wheaton Grove! Da Paul Wheaton var 75 år, flyttet han til Flekkefjord. Byen ble litt yngre av det. Jeg kom i kontakt med han gjennom en jazzsanger inne i Stavanger, som jeg traff i Flekkefjord. Kom til å fortelle henne at jeg hadde hørt en som Paul Wheaton skulle flytte hit, som hun kjente han. Han hadde jo bodd på små steder før, men vi var jo en jazzgjeng da her som hadde gått nok så mye for oss selv og ikke hatt så mye impulser og inspirasjoner og andre steder enn det vi hadde hos hverandre, og synes jo det er helt fantastisk nå at vi skulle få en ekte jazzmusiker og en som visst nok var så gammel at han hadde vært med de kjente store. Plutselig kom en som spiller piano, Tor Christian Rasmussen. Han kom til meg og sa at de hadde en gruppe og hadde veldig lyst at jeg skulle komme og høre på dem. Så slik begynte det. Ja, han var visst stor. Han hadde spilt med de store, med folk som vi kjente fra 78-plater og LP-plater, og som kanskje senere fikk samlet sine verk på CD. I mitt liv, musikk og liv, har vært å spille med The Count Basie Orchestra. Det var utrolig. Det var det best store band i verden. Det er det. Og å spille med så mange flinke musikere. Jeg lærte så mye. Og jeg ble så imponert at de ville ha meg. Jeg tror det var første gang i mitt musikkliv at jeg sa, well, det må du være flink. Han forteller hvordan de satt og lyttet på Bud Powell. Det fortalte han til meg. Bud Powell var en stor jazzpianist på 50-tallet, og han var kongen liksom. De kunne reise tidlig om morgenen ut fra New York til Jersey, hjem til Bud Powell. Sitte i stua. Vi satt fra 9 om morgenen og ut til sent på ettermiddagen og bare hørte på Bud. Bud spilte. Han var sånn en bebop. Spilte en bebop-stil. Og det er det. Det er episodene. Det er opplevelsen for meg. Her er mennesk. Her er jazzhistorie. Her sitter jeg med plater. Med alle de store liksom. Og har alt. Men så ser Paul plutselig spilt med dem. Så han truffer dem. Så han kjenner dem. Så han får jo jazzhistorie så nært. Wes, nothing was impossible for this man to do. There'll never be anybody to play guitar like him in this world. I don't care how clever you are, who you are, nobody could ever play guitar like Wes Montgomery. I sit down and I translate and I try and I play things to be exactly. You see, you cannot play, I don't care, sometimes guys say that I'm wrong with this, but I know better. You cannot play
music exactly like anyone else because you don't have that person's feelings. You're not that person. You can't do it. I don't care. Nobody can take a photo the way you are because anything that has to do with art, I don't care who it is. It's just the way it is. We're all human beings. We're not a machine. You see what I mean? So nobody could ever play like this man. Flekkefjord hadde et band med en gullsmed, en fysioterapeut, to musikklærere, en sykehusingeniør og en teknisk rådmann som også skriver og arrangerer jazz. Det startet vel sånn smått og pent så tidlig som i 85. De var fem stykker. Jeg kom ikke med før cirka et halvår etter at de var begynt. Jeg satt og jobbet overtid på kontoret, så hørte jeg melodier som jeg normalt ikke hører i Flekkefjord. Og da ble jeg så nysgjerrig at jeg gikk ned, og det var i begynnelsen til at jeg fikk være med der. Det var jo flere av de som var interessert i mer jazzpregede ting, da. Særlig da Tor Christian som spilte piano, som jo var den drivende kraften i orkestret da. Og vi der som hadde gått her og for oss selv og ikke hatt noe særlig impulser, inspirasjon og bare vært noe interessert i jazz, Vi jublet jo. Tenk, vi skal få en jazzmusiker, en ekte jazzmusiker her til byen. And that was that. Det er jo morsomt at han her flytter ned til en småby, og så sitter det seks mann og venter på han hver mandag kveld i musikkens hus, og så spiller vi 2-3 timer og prater sammen og koser oss. Og en og annen gang så er det også spillejobb. Så det er jo kanskje litt ganske spesielt da. Sweden kom til en by med åttekantet kirke, nedlagt jernbane med egen dresinklubb, musikkkorps og skolekorps og mannskor og damekor og blandetkor, verdensmester i kajak, hotell med ølbrygge og innfødte, innflyttede og hjemvendte, og maleren på Hidra, det vandrende kunstverket i den sjuende himmelen. Vi skaper jo liv og rur i byen, og folk får mer sans for jazzen igjen. Og det er jo melodier fra min og mange med meg i ungdom. Så dansefoten, den begynner å dippe når vi hører de. Og at Paul Widen er kommet til byen, det er jo helt fantastisk. Paul Widen og meg som lyser opp i byen. En stor personlighet som lever og ånder for musikk. Og det gjør Flekkefjord mer levende. She's a fantastic musician. So is her mother. Jeg er Magne Wenzel. Jeg traff i Spanien. Jeg hadde en trio som jeg spilte på en klubb der hver kveld. Hver uke. Jeg var der for en måned. Og så kommer Magne hver kveld og sitter på baren og hørt på oss når vi spilte. Og jeg ikke snakket med henne, men etter en stund, ja, jeg gjorde det, fordi
jeg blir litt nysgjerrig. Plus, jeg tenker, så vakker dame som kommer og sitter her hver kveld og hører på oss. Jeg må nesten hilse på henne. Ja, jeg traff ham første gang i Barcelona i 1968. Fordi da var jeg i Barcelona og studerte gitar. Så jeg bodde der nede, og samtidig så var jeg nede på jazzklubben der nede. Plaza Real, så klubben het Jamboree. You come here just about every night. Yes, I do. Og der hadde jeg jobb en stund, og så likevel, selv om jeg ikke sang der, så var jeg der hver kveld omtrent. I said, what's your name? She told me, and said she was from Norway. One night she said to me, I want to sing with your band. I said, sing? You play classical guitar? And you sing too? And you're beautiful? All of this? Wait a minute. Og så senere så fikk jeg et brev, og han lurte på om han hadde lyst til å komme til Norge, og om ikke jeg kunne, om det gikk an, og vi kunne slå sammen, og jeg kunne skaffe ham et innpass da. Da gjorde jeg det. And she had a tour. In those days, there was plenty, plenty work to do in Oslo and in Norway. And that's why, one of the reasons I stayed. Hear me a grave. Han ble gift med Gunn. Hun ble rektor i Flekkefjord. Derfor er de her. Jeg møtte henne, men vi bodde på Hagens tur. Begge to. Hennes søn. Jeg traff han. Jeg har alltid snakket med barn, ikke sant? For det tror jeg at... Ja, jeg liker barn. Så bare til hennes søn. Jeg blir kjent med han og sier hello og snakker med han av og til og sånn. Så han kom hjem en dag og sa til Gunn, Mamma, nå kjenner jeg en neger fra Afrika. Åh, sa jeg, gjør du det? Det hørtes jo spennende ut. Ja. Og så ble det ikke noe særlig mer snakk om det da. Så gikk det noen dager, kanskje en uke eller sånn, så skulle sønnen min ned i butikken, og så traff vi Pål på veien. Og sønnen min var jo fremdeles der oppskjørtet av denne negeren som han trodde var fra Afrika. Og så ville gjerne at jeg skulle få lov å kjenne neger også. Så han presenterte oss. Så sånn begynte det. What say we'd take a walk and stroll down by the park? Just nice but easy now. It's nice but easy now. It's such a lovely day. Let's walk down by the bay. Just nice but easy. It's nice but easy now. It's a good day. Just see the sun shine blue. Just see. And if you only could take my hand and walk with me. What say we take a walk? Stroll down by the park. Just nice but easy now. It's nice but easy now. Skal det bli bilde, du? Skal det bli bilde? Ja, det skal det bli. Skal du få en liten tur? And it's a good day. Now just see the sun shine blue. Just to see. And if
say we'd take a walk and stroll down by the park. Just nice but easy now. It's nice but easy now. It's nice but easy now. Klubbsjø. Her landet Paul Widen da han kom til Norge. Det var det naturlige stedet. Og han ble en naturlig del av det, som utøver og inspirator. Alle fikk noe av Paul Widen, og han fikk noe tilbake. Ganske mange av de som spiller jazz i Norge nå, nevner Paul Widen når de snakker om sin arv og utvikling. Dette er Klubb 7 miljø, så kjente jo alle Paul. Og i grunn ingen meg før jeg kom var sammen med Paul da. Så jeg følte meg ofte sånn til overs. Stod et par skritt bak, akkurat som prins Philip, bak dronningen. Så, og damene kom og hylende og hoppet rundt halsen på han. Og følte jeg meg litt bortkommen. Egil Kapstad ble musikalsk venn allerede i klubbsjøtiden. Det var veldig gøy å gjøre på sine komposisjoner. For det første så gjør han ofte andres ting som veldig mange andre også har gjort. Og så prøver han å gjøre sitt av det. Her var det jo nyskrevne ting. Altså det er jo ingen som har gjort det. Så bare det var jo et kick. Det som er typisk for Paul som musiker, det er vel at han er så bluesorientert. Og det at han er en bluesmusikant, i beste forstand, det vil også gjennomsyre andre ting han spiller. Han har et barnlig sinn. Positiv. Alltid positiv. Ser det positive ting. Det er nok grunnen til at Paul er så levende den dag i dag. Og du kunne ikke bli sint på sånne som Paul. Så jeg var veldig nysgjerrig på hvordan menneske det kunne være. Og så kommer jeg ned, og så ser jeg noen sånn guttaktige legernes øyne, som bare er et stort smil. Og så tenker jeg, nei, det er riktig det. Jeg tror hvis jeg hadde kommet opp i en diskusjon med han, så hadde jeg ikke kunnet bli sint. Nå er vi litt uenige om hvor en av det. Vi har fått muligheten til å jobbe med Pauls stoff og har lyst til å dokumentere det. Og kan vi kombinere det med noe av Arne sitt som er flott, så synes det vi har et flott konsept. Ja, i det materialet som vi jobber med nå, så er det jo, ulike typer musikk. Både fordi han og jeg skriver litt forskjellig. Jeg skriver ting som, ja, som ikke er så vanskelig å spille, men også de som er vanskelig å spille. Så jeg er helt sikker på at det blir veldig fint innspilling. Yeah, yes, even the we'll probably lead for every time. No, come here. Grønnes Bad og Jazzforsyning var et band mest til musikalsk og sosial glede for byens folk og de som spiller. Det var vist aldri tenkt at denne gjengen skulle spille inn plate. Men det ble naturlig å gjøre det da Paul Widen ble 80, med Hilde Hefte til, i studio hos produsent Sigbjørn Nedland og musikktekniker Kai Stokkeland. Det er jo bare snakk om, altså, den andre der, ikke sant? Det er tydelig at de har gitt hverandre veldig fine ting. Altså, Grønnes selv har sagt at de føler de har måttet bryne seg på litt andre ting enn det de har vært vant til å spille før. Og,
og de har måttet gå i seg selv og lære og sånt. Og det er tydelig at de også har gitt Paul veldig mye av grei. Så de har nok vært riktig for hverandre også. Den vuggevisa som Paul skrev, for det første synes han var så enkel og vakker, sånn melodimessig. Og så er det jo norsk tekst, så da hadde jeg så fryktelig lyst at det skulle være en duett. At ikke det ble meg som sang Pauls vuggevise, men at han var med og sang selv. Så han er jo med og synger selv på den. Og det synes jeg var veldig kos, altså. En liten stund. Hvis man ser på alle de komposisjonene hans som var med, så er de egentlig alle sammen veldig forskjellige. Og at du får være med. Serving them will be good growth. Till me. Klart det er en veldig utfordring. Så det vi har gjort, vi har plukket ut en 20-talls låter av Paul og av meg. Noe har vi spilt mye, og annet har vi spilt mindre, og så brøsjer vi opp arrangementene så godt vi kan, og så får vi plukke ut det antallet som skal være med, av det som vi synes er det beste vi gjør. Og så får det være resultatet, og vi hører. Try to find it out. Here we go. What makes the world go round? What makes the sky so blue? And what will fulfill my wishes and make all my dreams come true? My head is filled with questions that I don't have answers for. One thing that is certain, I couldn't really love you more. You have the answer. So please tell me now, do you return my love? And it's you to know. So why do you hurt my feelings? 'Cause you're all I care about. Why don't you see I love you, darling? Try to find it out. Selv om å lese i bøker og sånn, og da var det å treffe han og gå hjem til han og få han til å fortelle, hva er det du gjør nå, liksom? Ja, try this and try this. Og han viste meg ting, og jeg oppdaget etter hvert det at
han kunne ikke sette navn på alt, så jeg kunne sette navn på det. Og så ble det sånn et samspill at min teori fikk plutselig en helt annen anvendelse enn jeg hadde drømt om. Jeg kunne fortelle hvilken skala han brukte, og jeg kunne si navn på akkorden og sånn. Så jeg tror vi hadde en gjensidig glede av hverandre. I told Kristen, he comes here every Tuesday when he's free. He comes here and we sit here and he asks me questions. And how can he do this and how can he play so and why this and why that? Here's a man that has all kind of theoretic things and music in his head. Plus a natural talent for music. He teaches choirs and everything, and he knows harmony and theater. He knows more about it than I could ever know. Jeg har hatt mye mer moro med musikk, tror jeg, etter jeg traff Paul. Men jeg også still begynte å øve mer. You gotta practice, man. You gotta practice. Yeah, it means a lot to me to go there with him. I go all the time I can because it helps me to keep myself up, and I help them too. Jeg har en fridag i uka, og jeg ringer om formiddag, kan jeg komme hjem i dag? Og ja, sure. Vi sitter ved piano, og da har han det forferdelig gøy for når jeg kommer. For da har han som regel lavt en ny komposisjon. Og så setter han opp noter, og så skal han si en spill. Ja, men det er ingen besiffring. Nei, nå må jeg høre hva du... Nå skal du finne akkorden, sier han. Og så finner jeg noen akkorder, og så lærer jeg seg mest i el. Åh, du tenker på en helt annen måte enn jeg gjør. Ja, men det var en god idé. Ja, nei. Nå skal du høre hvordan jeg har tenkt. Og så spiller han noen akkorder som jeg ikke kunne falle meg inn og spille. Og så hører jeg jo at det der er virkelig flott. Han er en gudgitt komponist, altså. Han laver temaer og melodier som det kan være komplisert, og så er det enkelt. But I take it kind of easy, you know, because they've been together so many years, I keep myself in the background. I do that, because there are many things I could say, but I don't. I just leave it alone, because that's their thing. It's not mine. Uansett hvor dårlig vi var, så oppdager vi at han var med. Vil du spille nå? Kan du spille med Åke, liksom? Ja, sure. We're a little family, you know. Det som jo er hans styrke, det er jo at han er gjennom musikalsk. Han er uhyre musikalsk, har et veldig godt gehør, har en veldig god hukommelse når det gjelder musikk, og han har hørt jazz gjennom et langt liv. Jeg bruker Paul i et skolekonsertprogram om jazzens historie. På folkehøyskolen hvor jeg arbeider, så har jeg med meg Paul og lille orkester, og så har vi 4 timer med jazzens historie. Da trenger du hverken video eller plater, altså. Da er det levende, altså. Han representerer bluesen like godt som han representerer frijazzen. Mannen har fortid. Lasse og Thomas er de 2 yngste barna. Han har 16 til. 27. Ja? I juni. Da blir du bestefar igjen for 27 år. Det blir 27 barna. Han har jo 2 sønner her i landet, så de møtte jeg nok så tidlig. Og det har jo vært veldig hyggelig at vi liker hverandre og har det kjekt sammen. Og de kjenner jo mine barn også, og vi trives sammen. Så traff jeg ikke den familien i Amerika før i 84, da giftet vi oss der borte. Og det var jo ganske overveldende for meg, for han har en enormt stor familie. Mange barn, mange søsken, mange kusiner og fettere, nyeser og nivåer, jeg vet ikke hva. Barnebarn og oldebarn.
Men så jeg var veldig spent. Jeg var det, og redd for at de ikke skulle like meg. Men det også har gått, de er, ja, de ligner vel litt på Paul. De er også, jeg har på å si, raus og veldig hyggelige mennesker. Så jeg følte meg hjemme i familien fra første stund. Han er jo litt gypsy. Så det her dagligdags, fra dag til dag, kontakten med lekser og skolearbeid og sånn generelt. Oppvekst har jo vært sporadisk. Men han har vært sabla flink på å sørge for at jeg har fått kontakt med vår familie, både i USA, og jeg og Thomas har hatt kontakt. Han har jo ikke vært en far som har vært til daglig til stede for meg, med tanke på at han ikke bodde med min mor mer. Men uansett så har han vært en person som har hatt mye å si for meg i mitt liv. Dyktig. Entusiastisk. Engasjert. Glad. Positiv. Kjærlig. Pappa, han var prest, en baptist preacher. Og min mor, hun var mor, og også spilte hun piano. Men vi alle sammen vokste opp i kirke. Vi sang i kor, og så vi gjorde alt mulig i kirke. Det gjorde vi. Har lyd, kort ord. Okay. Som svart amerikaner i Norge, han har ikke hatt så mye problemer her, altså. Men han har jo fortalt mye om hvordan det var jobb som musiker i USA. Svart afroamerikansk musiker i USA på 40, 50, 60-tallet, 70-tallet. Det var beinhardt da, altså, når du var på turné. Du var jo ønsket som entertainer, ikke sant? Men måtte gå inn bakveien på hotell, og fikk ikke bo på samme type hotellrom. Og alt det der, men altså det, og det har vært ganske spesielt å bli opplyst om det her inni våres oppvekst, ikke sant? Og, jeg husker jo bare når jeg var liten, så ville jeg alltid sitte bakerst på bussen, og han ville ikke sitte bakerst på bussen, og jeg var 7-8 år og forstod ikke hvorfor ikke vi kunne sitte bak på bussen. Og da fortalte han meg at i USA så var det jo tidligere, så måtte, var det kun negre som skulle sitte bak på bussen da. Og når du var 7-8 år, akkurat der har jeg kanskje fått et mye mer nyansert forhold til å bo i et hvitt samfunn, for å si det sånn, da. Paul Whedon har funnet tonen i den hvite sørlandsbyen, hvor stakittportene er til for å åpnes. Paul! Hei, var det? How are you? Fine, it's so good to see you. Good to be here. Yeah. Yes. Come in. Yeah. Now can you invite the cooker and me? Paul, are you sulten? I have no bread, Jens. No, I'm not to spise. Tusen takk. Can you have a little havrekeks? What is that? Yeah. Det er også sunt og godt. Okay. Den ikke spesielt okay. Søt. Du kan ha den. Kulturelt er nå en hel institusjon. Han tar jo vare på unge musikere, han tok vare på min Jonas, og kom hjem, spill hos meg, og han har, hans filosofi går jo ut på å bringe ut hva han har av talenter og evner og ferdigheter, og bidra med det. It's coming, babe. Han har jo spilt med de store. Han har vært overalt, han har vært alle steder, han kjenner alle. Hva har du din tro fra? Hva har du din livsfilosofi? Fra Gud og fra min familie. Og så min far, han var prest. Og så han var veldig flink, veldig uddannet og lest bestandet. Alltid. Og så, ja, jeg tror jeg hadde masse. Og min beste far, beste mor, og de som er indianer, alle sammen. Så jeg hadde fint oppvoksen. Alderen har veldig liten virkning på han. Han er en flott fyr. Det er oppmuntrende for oss som synes vi begynner å trekke på årene, at vi enda har noen år igjen vi kan fungere. At han er så vital når han tross alt er eldre enn mine foreldre. Jeg går for at han blir cirka 140 år, så han vil vel la spille til han er 126.
Jazzforsyningen kommer til Grønnes. Sjøbadet, som har gitt orkestret sitt navn og som har satt ulike former for spor hos de fleste som er vokst opp i Flekkefjord. Ikke minst av romantisk karakter. Grønnes var byens festning og arena for sanktlandsfeiring, dans og marked den gang badetøyet var tekkelig. Grønnes Bad Jazzforsyning har på en måte vært ikonet for jazzen i Flekkefjord. Med en helt spesiell stil som nok i stor grad skyldes de gode arrangementene til Arne Skrage. Han er jo en utrolig dyktig fyr som har gitt Grønnes et preg. Og så har de på en måte vært det som folk i Flekkefjord har forbundet med jazz før vi startet jazzklubben. Og etter hvert som vi da har fått i gang flere band, og det var seks musikerne Grønne startet, og nå er det 24, og de har vært inspirasjon for oss alle sammen. Grønnes Bad og Jazzforsyning spiller gjerne. Publikum her er Madame Møllbakks venner, en glad Geneva-klubb som dyrker den del av Flekkefjords historie som går på kontakten med Holland. Skutene reiste ut med stein til dikene og tømmer som ble til påler under hus i Amsterdam. Og kom tilbake til Flekkefjord med industrivarer, som for eksempel Genever. Vi er godt voksne og har bodd her i lang tid nå, så betyr det at vi trives med dette småbylivet. Og en av grunnene til at jeg gjør det, er jo at jeg har fått anledning til å holde på med den hobbyen som jeg er glad i, og kunne spille jazz og være sammen med folk som synes det er hyggelig å holde på med jazz. Dette sammen har jo gjort at det å bo i Flekkefjord ikke er noen belastning. Så vi er glad i Flekkefjord, og det legger vi ikke skjul på. Altså. Det er fint å bli verset og være et sted hvor ting skjer. Så jeg har gjort ting nå med dem som jeg ikke har gjort i mange år.
Og jeg sa til dem i dag, du ikke amatør lenger nå. Jeg sa, mener du det? Jeg sa, jo, jeg mener det. Du ikke amatør lenger. Du har prøvd at du kan bli proff like godt som andre folk. På Bare Jazz i Oslo. CD-en lanseres. Nice but easy. Det skjer på Paul Wiedens 80-årsdag. Han spilte i minst 6 timer det døgnet. De andre timene festet han, sammen med musikervenner og andre venner fra fortid og nåtid, og norske barn og amerikanske barn, og 3 syngende søstre fra USA. Paul, it was wonderful to have a brother like Paul. Like I said, he's very charismatic, and he's a very caring person. Well, Paul was more or less like a daddy, like a father, because he always cared for us, and he always took care of us. I said, Paul eats, breathes, and sleeps music. And he has written many, many compositions. And as Evelyn said, he has helped a lot of musicians. And since I've been here, there was one gentleman that came to me and said Paul was such an inspiration to him. And he was just glad to be able to know him. Our family is also a musical family. How many are there that sing? We have a gospel group that sings. Well, we have 4 generations. 4 generations. And 55 singers. We have from 2 years old, because it seems like when the babies are born, the Lord says, sing. You are so beautiful to me. Oh, this matches that. Okay, so I'll wear these tonight. I think they'll look okay, don't you? Phyllis wore her red, and I have green, and Sarah has gold. They have their things out, I don't. I'm the slow one. You are so beautiful. On my way out the door. You there? Yeah. They brought it, so that fixes it. So. To go to a party. Today we are celebrating the vibrant life and considerable achievements of a man we all admire, love, and respect. Mr. Paul Wiedens! Yeah! Very strange enchanted boy. They say he traveled very such a spiritual person, and you answer, first God, then the music, then make love. And the old Norwegian recipe for a long and happy life is 1 teaspoon honey and 1 teaspoon tran every day.
So here it comes. This blue bag, everybody knows. But this is vitamins. I consider myself as a very happy and very lucky woman to have had you by my side all these years. And I love you, and I can't do without you, so you just have to hang in there for many, many more years. We were all sitting around kind of talking about my father. And they all know him well. I mean, they're his sons as well. And didn't mean it that way. 80 years old, Paul Wheaton, come on! I think I could play it better than I can say it, but there's so much has happened here for me. You brought back wonderful memories. When I see not only you men, especially you ladies, you see. So then I know I'm too young to be old then, you see. And I'm so happy to see that the young people today have an opportunity here in Norway that they didn't have before. And that is that we have music schools that teaches jazz. Han forteller jo til alle som vi hører at han har en avtale med vår Herre. Han preges ikke sterkt av alderen, og særlig ikke når han spiller og er ute på jobb, da er han som en 30-åring. Men jeg tror at jeg skal leve til jeg er 90. Det jeg har sagt til min friend upstairs. I want to live till I'm 90, and I still don't have time to do all I want to do. Okay, come on.